Da jeg fikk listet leiligheten min på Airbnb, forventet jeg ikke at det skulle endre livet mitt. Men ved å åpne hjemmet mitt for andre, møter jeg utrolig mange spennende mennesker. Det får meg til å ville reise enda mer. Å leie ut leiligheten min gir meg muligheten til dette, samtidig som jeg kan inspirere de som besøker meg. Gi deg tips til gode restauranter, opplevelser, nyttige apper og kule steder. Gjennom Airbnb har jeg selv funnet fram til fantastiske hjem og nye nabolag. Unike perler som jeg ellers aldri ville opplevd. Fra designleiligheter til trehytter og igloer. Det er det som er så magisk med å reise. Samle nye minner, oppleve nye ting. Og med mobilen er det enklere å dele opplevelsene og holde kontakt med gjestene mine. Og nå som bruk av data ikke koster noe ekstra i mange land, så blir alt dette enklere enn noensinne.